Når du eller dere har fullført det første kurset, da, som heter Klassisk labyrint, så kan du trykke her oppe 'Jeg har fullført min gode tid'. Og da kan du lage deg et lite diplom som du kan dele på Facebook eller Twitter. Det går vel også an å skrive ut, så vidt jeg vet. Her kan du da skrive inn navnet ditt når du er ferdig, og skryte av at du har fått til The Hour of Code. Det står ikke noe om hva det du har gjort. Her står det bare 'Great work'. Det burde kanskje ha stått at du har fått til labyrint. Men det er noe du kan gjøre etter at du har fullført kurset.